Oslotraktenes geologi med 25 turbeskrivelser av Johannes Agdons. Boken viser vei til å utvalgte, geologisk særlig interessante steder langs 25 turer i og rundt Oslo. Det gis forklaringer på det en kan se og trekke slutninger om, når det gjelder hvordan mineralene, bergartene, fossilene, malmene, grus, sand og leire blitt til. Bruken av disse mineralske råstoffene er også nevnt. Boken er todelt. Den første delen gir en innføring i Oslo-traktenes berggrunn og løsmasser og forklaring på hvorledes disse blitt til. Den andre delen omfatter 25 turbeskrivelser. Har stikkordregister. Illustrert. For å lese mer om boken, klikk linken under.